Hallois folkens, det Bernt i hook.no her. I fantastiske omgivelser i vårlige Norge. Det etter sigende spådd sol etterpå, men dette jo ikke så nøye, for dette skikkelig fiskevær. Og hvis du fiskeinteressert, så skal vi være på Camp Villmark om kun få dager. Og der skal vi ha fokus på barnefiske og deg som har lyst til å komme i gang. Så vi har et eget fiskebasseng, hvor alle kidsa kan prøve fiskelyken, og der det fiskegaranti, og nesten åpen fiskekonkurranse, hvor det premier til så å si samtidig som kommer. Ansiktsmaling har vi også på lørdagen, og vi holder også et foredrag tidlig på fredagen, som går rett og slett på det, hvordan fiske på barns premisser. Nå ikke dette det mest billedskjønne stedet, men det bruker kidsa så særlig om. Det bare det å komme seg ut, ha det kult, og lære noen av triksa på hva du skal fiske med, når og hvordan. Det hjelper vi deg med. Det hjelper vi deg med på Camp Villmark om kun kort tid. Hjertelig velkommen!